Rundens låt. Det har vært mye forskjellig. Kristoffer hadde noe listepop tidligere. Klarer du å toppe det? Ja, topper, men det blir kanskje litt annerledes. Jeg håper at folk kommer til å like det, men jeg vet ikke om alle kommer til å like det. Jeg er veldig spent på hva musikk dere hører på Island. Kan du ikke bare kjøre låten? Ja. Nirvana quiz. Hva slags album er denne låten fra? Dette er fra albumet Nevermind. Og hva er det bildet av på coveret? Det er en lite barn som er naken i hva heter det? Swimming pool, så... Ja. Yes, to av to. Og hva heter frontfiguren i Nirvana? Yeah! Yeah! Kurt Cobain. Tre av tre? Ja.